Rask psykisk helsehjelp et nytt behandlingstilbud i Bjørnafjorden kommune for deg som opplever at angst og indre uro begrenser deg i livet ditt. Tilbudet kan være individuelle samtaler, gruppetilbud eller digitalt. Rask psykisk helsehjelp er et lavterskeltilbud. Målgruppen er mennesker med milde til moderate symptomer på angst, depresjon, søvnvansker eller begynnende rusutfordringer. Men ofte så henvender folk seg med at de sliter med bekymringer, med nedstemthet, uro, angst. Sånn at det er ikke nødvendigvis depresjon eller angstbegrepene som brukes i henvendelsen. Vi tenker jo at rask psykisk helsehjelp skal være et lavterskeltilbud, eller det er et lavterskeltilbud, og de skal kunne ta kontakt gjennom en e-postadresse som ligger på nettsiden. Når folk tar kontakt, så tar vi kontakt tilbake og avtaler en kartleggingssamtale. Hele behandlingen i rask psykisk helsehjelp er jo basert på kognitiv atferdsterapi, som er en godt dokumentert terapiform. Og den handler jo litt sånn kort fortalt om hva tenker vi, og hvordan påvirker det hvordan vi føler oss, og hva vi gjør. Hvordan tanker og følelser og handlinger henger sammen. Nå ble jo jeg utsatt for en ulykke som gjorde at alt stoppet opp, og at alle verdiene mine som jeg stod for, eller trodde jeg stod for, hadde inni meg, da var å gjøre noe og bidra med noe, og så ble alt det tatt ifra. Så da gikk jeg ganske langt ned og trodde at jeg var nullverd, og da er jo en syk opplevelse, for å si det rett ut. Og da begynner jo å jobbe hardt med seg selv. At en ikke er noe verd, og ikke trang våre hvis det ikke var for at du hadde noen du hadde grunn for å leve for, så til barn. Da. Og sånn, men i utgangspunktet, alle verdiene mine ble rasert. Det er liksom en bygd verdiene på det en gjør. Det er jo. Så da, og så gikk denne behandlingen så langt. Tiden har vært mye ekstra, det har vært om igjen operasjoner og betennelse og sånn. Og da jeg lå på sykehuset, da sa de at jeg måtte love dem at jeg tok kontakt, for da syntes det var vanskelig å leve. Da var det sånn at det røynte på, all motivasjon var brukt opp. Så da kjente jeg at da var dagene mer å grine enn å gjøre noe annet. Og da måtte jeg ha hjelp, så da tok jeg kontakt med da lovde jeg sykehuset at jeg skulle ta kontakt med kommunen, og ble veldig fort kontaktet, overrasket hvor raskt det gikk at jeg fikk kontakt, og så skulle det en kartlegging da, det er jo litt skummelt, men det gikk veldig fint. Så da begynte jeg å gå til, fikk jeg den kartleggingen, og da viste det at jeg hadde utslag på både depresjon og angst og forskjellige ting da. Så da var det jo bare å møte opp på en time, og så fikk jeg vel en sånn samtale. Da snakket jo jeg, jeg har gått til psykolog før også, men, og det er egentlig bare at jeg snakket med psykologen. Jeg har jo sagt det på tullstund, at Kyro, som jeg har vært kubonde, den er en god psykolog, for du snakker egentlig med den også, som om det er psykolog, men psykologen er jo litt flinkere da, men det er egentlig på en måte å snakke om det du tenker, og så fikk jeg vist til et digitalt assistert selvhjelpsprogram da. Så jeg kunne, egentlig var tanken å starte i gruppen, men så langt var jeg ikke kommet, så jeg startet å bruke det alene, og for meg hadde det vært nøkkelen. Jeg kunne godt snakket med andre om det også, men det, for meg hadde det funket veldig bra da. Dette her systemet som jeg fikk være med på her, det er så fantastisk bra, for da, når du er til psykolog, så har du det du akkurat da hun sier, eller det, psykologen snakker med deg og det du reflekterer om, og så er det med deg, og så kverner du videre i dine mønster. Men da går jeg bare inn på denne siden og går og gjør noe ting. Og jeg har gått opp på at mange av tematikken som kommer, men det er utrolig godt hjelpemiddel. Senest i dag, da, sikkert litt for at jeg skal være her, men litt for at det er vår nå, og jeg er fortsatt ikke i orden i armene, og da kribler i alle lemmer at nå skal jeg ut og jobbe, og så kanskje gjøre noe. Så da må jeg inn og se på dette. Hva var dette her vi jobbet med? Og så
Jeg synes det digg å ha noe konkret sånn, å jobbe med bare. Og da snakker jeg med familie om det også, sånn at det er litt lett når jeg blir tankefull, så får jeg gjerne et hint om at nå må du gå inn og se på hva det står på dataen, eller på dette programmet. Da. Så jeg synes at det har vært utrolig nyttig med å ha et sånt verktøy så du kan bare gå inn og ta. Og det er korte greier, og jeg har litt dysleksi, så jeg synes det er vanskelig å lese masse og være konsentrert om det du leser. Du leser, så hører du ikke hva du leser. Så da kan du bare spille av play, og så leser de for deg også. Jeg synes det er veldig bra, det er veldig korte sekvenser. Så når jeg gjerne har tatt en sånn sekvens på 5-10 minutter, så kan du gå videre, men da kjenner jeg at nei, da er ikke hjernen med. Da må jeg være i dette og så jobbe med de konkrete tingene, og det funker veldig godt. Altså. Så, ja, jeg er veldig stolt som politiker også, og at vi har en kommune som har et sånt program, for dette tror jeg kan hjelpe veldig mange. Og det, jeg tror nesten alle innimellom har litt problemer med å være rettferdig mot seg selv. En kan godt være rettferdig mot naboene, kameraterne, men mot seg selv så er vi veldig urettferdige veldig ofte og har en formening om at vi er ikke gode nok, mens de andre er kjempeflinke. Og det er ikke sant, men det er hjernen som lurer oss litt, og den delen blir utfordret veldig bra på dette opplegget. Så jeg kan ikke få sagt hvor bra jeg synes det, og jeg skal ha det med meg, hvor du får ikke ta det ifra meg igjen. Evig passord til denne siden, håper jeg. For det er veldig bra, og det er også veldig bra i forhold til at jeg kan tipse andre om at nå er du faktisk uærlig mot deg selv og arrestere deg og peke litt på dette. Så, ja, jeg tror dette i alle fall var avgjørende for meg at jeg har fått den, for jeg tror ikke jeg hadde klart å hengt med hvis jeg hadde bare gått til de vanlige samtalene. Det hadde vært bra da, men da måtte jeg ha lange samtaler. Nå kan jeg gå inn på dette og ta det når du har den beste tiden på dagen. Og ta det når du kjenner behovet. Noen dager så flyr vi jo bare av gårde med ting vi gjør, og ikke får tid til å gruble, og det er jo fint. Men så er det dager der stopper opp, og du kjenner at det nå, nå begynner uværskyen å komme, og da er det bare å gå inn på det og hente inspirasjon. Altså, ja, jeg har lært i alle fall veldig mye om dette å sette av. Det funker bra på meg å si at jeg har kontortid klokka 6, da er det tid for å deppe. Så når jeg begynner å deppe om dagen at nå blir ikke armene bra og jeg får ikke gjort, så sier jeg til meg selv, dette skal jeg ta klokka 6. Og så stenger jeg det ute litt, og det funker utrolig bra. Jeg tror ikke nok på det når jeg hørte om det, men det funker veldig bra. Ellers er det lett å bli revet med av dårlige følelser, og at du er elendig, og at du får ikke til noe, du kan ingenting. Og hele verdisystemet mitt er jo blitt andre etter dette, så jeg har jo funnet ut at verdiene mine som jeg setter i å gjøre ting, og utføre ting for andre, og være kunne noe i med nevene og sånn, da, det er ikke det som er verdisystemet, verdisystemet i hjertet. Da. Og det er, ja, det er rørende å høre seg selv si det, og oppleve den forvandlingen det har vært for meg. Og så kan jeg tenke at jeg kunne tenkt meg at ulykken ikke skjedde, men det er i hvert fall sånn at jeg har kommet mye sterkere ut av den enn jeg var når jeg gikk inn i den. Og det er jo litt stas da, selv om jeg kjenner hver dag på at det ikke er så stas ellers. Så er det i hvert fall stas at grunnmuren i meg er sterkere enn noen gang. Og da kan jeg snakke med dere om det også, at folk ikke må være redde å ta kontakt. Men en har lett for at når en er veldig nede inn i tankene og tar feil konklusjoner, for da, så den situasjonen du er i, og så blir du mer lei og mer tung. Mens dette verktøyet gjør hjelper meg i hvert fall mye mer til å være real mot meg selv. Og da tror jeg vi trenger alle å være litt mer real. Vi er ganske real mot de andre, men mot oss selv som vi har. Og det er ikke noe bra. Så da må vi, dette er et godt verktøy. For meg i hvert fall har det vært, og jeg tror det er for veldig mange. Dette er en skjult skatt i Bjørnefjorden. Så få det ut. Siste september
Min man fikk kreft, skulle gjennom en stor operasjon. Den tiden det var veldig tøft for meg. Så jeg møtte en vegg. Så spurte jeg fastlegens hjelp, og hun henviste meg til Bjørnefjorden psykiske hjelp. Det var veldig, veldig rask hjelp jeg fikk på den tiden. På grunn av den hjelpen jeg fikk, jeg var tilbake igjen, gradvis tilbake igjen på jobb i en veldig rimelig periode. Når jeg fikk den hjelpen, jeg var jo egentlig veldig overrasket. Så det var så, fordi telefon, jeg fikk ringe fra kommunen og si hvordan går det med meg i løpet av 3-4 uker. Altså, de er opptatt av hvordan det går med meg, en liten meg. Liksom. Så jeg er så takknemlig her i Bjørnefjorden. Jeg føler at vi blir veltatt, føler vi er veldig velkommen. Du kan se meg, jeg er ikke fett i Os. Aha. Jeg er ikke osing. Vi flyttet hit 10 år siden. Men i de siste 10 år, hver gang noen ting skjer, vi alltid fikk hjelp vi trenger. Så her er det hjem til oss. Når vi begynte med den raske psykisk hjelp, gjennom det er forskjellige møter vi kommer med timene. Hver gang jeg kommer, får jeg en verktøy artikler å lese. For det er verktøy jeg trenger å sortere tankene mine. Jeg er veldig positiv menneske, men du får den ekstra verktøy, det er veldig viktig. Fordi det hjelper meg i hverdagen å sortere tankene mine. Jobber med å snu den negative tanken inn til positiv. En ting jeg har lært veldig mye fra Maren er jo jeg skrev ned tingene hver dag før jeg går og legger meg eller noe annet. Jeg går gjennom hva skjedde om dagen. Skrev ned noen punkter. Også veldig viktig at man må ikke bekymre at vi har negative tanker om dagen. Men hvordan vi jobber med den negative tanken, hvordan vi finner den riktige måten, snu den, da fikk jeg hjelp av Maren. Det var veldig... jeg benyttet veldig mye av det. Nå er jeg 100% på jobb. Men også i februar fant jeg ut at min mann sin kreft er sprek seg. Da må han bli operert igjen. Men Maren og jeg, vi hadde så god tone sammen da. Når jeg, den siste møtet vi hadde, hun sa til meg, jeg aldri glemmer. Selv om du kommer ikke her regler til meg lenger. Men jeg er her for deg. Du kan ringe meg, du har min telefon. Du har min e-postadressen, du kan sende meg melding. Hvis du trenger noen, ikke bekymre deg og ikke rett å ringe eller sende melding. Så har jeg den i bakhodet mitt. Det var så godt å vite noen bryr seg om meg. Så i februar, når min mann kreftet sprek seg, jeg nesten treffer en vegg igjen. Men i begynnelsen sier jeg til meg selv at siden jeg fikk hjelp, siden jeg har fått verktøy, da skal jeg bruke dem først, før jeg ringer henne. Eller sender henne en melding, en nødhjelp. Men jeg klarte gjennom den tøffe situasjonen den dagen, igjen, bruke de verktøy hun ga til meg. Da. Det var veldig imponerende. Altså, det er veldig hjelpsomt.
Du finner mer informasjon om rask psykisk helsehjelp på bjornafjorden.kommune.no/rph.